Hi, velkommen til en ny vlogg. I dag er det vanlig vlogg. Forrige vlogg var jo da fra jeg var i Polen. Jeg holdt på å rigge det nå. Måtte ta litt pause, høre på litt podcast. Så jeg hører på Harma Hegseth, fy faen det navnet. Jeg skulle starte en ny vlogg i går, men jeg tenkte å snakke litt om det, hvorfor jeg ikke gjorde det, og hele pakka der, og ja, og hvordan det blir med video fram, og som ringer meg nå. Han ringer meg nå, ja. Perfekt start. Så jeg måtte snakke av det med min venninne, Anne. Nå vet jeg ikke vlogget på noen. Jeg skulle vel starte i år, som sagt, men etter jeg har kommet hjem, så har jeg følt litt på hjemmelengsel. Ja, veldig sånn. Litt sånn. Jeg har gråtet, og det er egentlig det. Og det er liksom, jeg bare sier jeg har altså dårlige dager. Det var bare sol ute, så det hjelper litt. Gikk med en tur i går, for eksempel. Men nå er det bare null sol. Og det skjønner jeg skikkelig hvis jeg er liksom, det er dårlig vær. Ikke at det regner eller snør eller noe, men at det er skyer. Og det overskyer liksom, og bare, det frister ingenting å gjøre, så ja, det er egentlig det. Hver gang jeg reiser fra familien min, sånn, så føler jeg på hjemmelengse i to dager, og så går det over. Det er alltid sånn. Men det er dessverre sånn, men sånn er jeg dessverre. Og det vil si, og jeg er veldig familieperson, jeg er veldig glad i familien min, og familien betyr veldig mye for meg. Men jeg skal prøve å vlogge nå, og prøve hvordan det blir. Jeg har ikke noen planer heller egentlig, for å være ærlig, fordi jeg gjorde mye i helga nå, til helga nå. Det er liksom deilig å slappe litt av. Helga er med sånn som, hvis jeg kjenner meg riktig nesten, så kanskje jeg møter noen venner av meg, eller venner av meg, sånn, hvis jeg kjenner meg riktig. Så det er det. Men jeg håper humøret blir neste dag mye bedre. Jeg var veldig sånn offline på mine kanaler, rundt av YouTube, da la jeg ut, og la ut bare kanskje en TikTok og noen ting på Instastory. Det var egentlig bare det å vlogge på den Snap-vloggen jeg er fast på torsdager. Men jeg vil tenke å føle på at jeg trenger bare en offline på Instagram og sånt, og ikke legge ut noe. Jeg vil være liksom med familien min og slappe helt ordentlig. Jeg tenkte ikke på hverdagen her, eller ingenting. Selvfølgelig hvis noen jeg finner melding av folk, eller liksom hvis jeg klinte på svar til jeg dem, liksom, og det var egentlig bare det. Men i går så la jeg den i reel, og den har jeg fått veldig god tilbakemelding på. Så ja. Så jeg lurer på hvordan dagen er klokka nå, 14.44. Her er inn i stedet på resten for meg der. Jeg setter alltid så pris på de som abonnerer på kanalen, men de som liker, kommenterer og sender meldinger og sånt. Det får litt mer motivasjon. Men nå er planen å redigere den forrige vlogg, og få kanskje plassen opp på råd, og jeg kommer til å legge den på søndag. Hei, nå har jeg egentlig bare redigert forrige vlogg, da er jeg ferdig med den. Veldig glad for det. Og klokka er! Det er mange timer siden, og klokka 19.16. Det er riktig, nå vifter på det uttrykket. Men, jeg snakket om det i forrige video, jeg har shoppet litt. Men ikke mye. Men jeg og mamma kjøpte egentlig med sånn matpostmat, for det er en del som jeg elsker. Og i tillegg så fikk jeg så sykt mye godtere av familien min, at jeg ikke fikk med Mercy er det beste. Altså, hver gang jeg har hos bestemoren min, uansett så har du, jeg kusiner mine kaller det sånn bestemor-pack. Standardpakke fra bestemoren min da. Vi får hver gang Mercy, jeg hadde fått veldig bra fokus nå, Alexandra. Hallo! Faen! Hallo! Så hver gang jeg vil spesemaen min, vil jeg broren min, mine alle søskebarn, får faen meg en start. Vi vet alltid hva vi får fra bestemaen når vi synes det gir oss godteri, for vi får alltid Mercy. Jeg er broren min. Den er min, så ja. Så får vi, altså det beste med Pofiotri er potasjemelskap. Vi får alltid det. Og så får vi Oreo. Og jeg snakker med kusinen min, at det er hvert
dagen vi hadde besteforeldre mine, så får vi alltid det. Vi blir ikke sjokka, liksom. Det litt som en standardpakke. Ja, det det. Så, ja. Og så kjøpte jeg mamma litt sånn mat og sånn. Og så kjøpte jeg mamma litt sjokolade. Men av tanta min, min kjære, fineste, gode tante, så fikk jeg en sjokolade. Jeg skal spise en annen hjem. Jeg tror jeg har spist en annen sjokolade nå, det med brownie og sånn. Og jeg tror de fleste i familien vet at jeg elsker brownie, det det beste. Men med tiramisu, det også veldig godt. Men med Oreo så godt. Så har vi så sykt mye sjokolader og mat og hele pakka der og bare, ja. Så jeg har mye, vi har veldig mye godteri nå. Så det vil jeg bare si til dere nå. Ja, og det litt så, det litt sånn, denne dagen har vært så lang, føler jeg. Eller egentlig ikke, jeg regger så sykt mye i denne videoen, det sånn takk for tid. Og, fy faen, i de siste dagene, eller to siden, eller pappa har sagt til meg at nettet her også har vært revet siden lørdag eller søndag. Altså, det går så sakte at jeg klikker. Alle i familien min klikker på den jævla TNO-greia, så det liksom, vi vurderer bare å bytte en annen firma på nettet vårt, liksom, fordi det liksom, det nettet her irriterer oss sånn, helvete, vi blir forbannet. Vi blir så forbannet at det ikke går an. Og jeg som driver med, jeg som offentlig person, som driver med Insta, TikTok og YouTube, det kan være litt irriterende noen ganger når du står for eksempel og laster video, eller laste opp noe, så tar det hundrevis av, og hvertfall når jeg passer på TikTok, fy faen, det tar jeg hvertfall den tid. Og da liksom, men sånn er livet, man kan, altså, jeg føler man kan ikke klage på, nøtter og så, liksom, men det liksom, jeg vil liksom ha kontakt med dere og dere, skjønner. Jeg var sånn ish, var støy i sommer faktisk. I sommer, jeg kan si det med planer for sommer, fordi, ja, jeg har planlagt litt. Ja, og jeg tenkte litt om, når jeg var i Polen, at om en måned så er bursdag. Neste måned så er bursdag, ikke sant? Da ble jeg 18. Og så nå har jeg hatt korona i 2 år, og når korona startet så var jeg 15 og jeg fant meg 18. Og den dagen har jeg liksom gledet meg veldig mye til. Så det er litt sånn, det blir litt rart å bli 18. Men i sommer så tar jeg ned til Polen og synes hver dag i en måned. Det er 4 uker, for ja. Jeg tror vi skal reise midten av juni. Ikke midten av juni, det gjør vi ikke. Så slutten av juni og sånt. Så vær der 4 uker, og når vi, ja, vi skal være der 4 uker, men sannsynligvis så står jeg og kusinen min, min kusine, Olivia, feire sammen 8-årsdagen vår, fordi kusinen min, Olivia, har bursdag, liksom, hun har samme kull som meg, liksom, så det er liksom, og hun har bursdag senere i året, oktober og sånt, og jeg tenkte at vi, min familie tenkte at vi kan feire den sammen. Men vi vet helt ikke ennå hvordan. Om vi skal feire, altså, leiligheten vår, min, dette er ikke min leilighet, for mine foreldres leilighet, er mye større enn dem, så kanskje vi skal ha der, eller vi skal være på restaurant, eller, vi vet ikke, vi må se om, det spør når foreldrene får sommerferie, dere skjønner, det er sånne ting man må tenke på. Så, det må vi tenke på, og så skal vi mye med familien min, og så skal vi mye med den leiligheten der, så blir det sånn. Men før jeg drar til Polen, så må jeg feire 18-årsdagen min, og da må jeg tenke, og det er litt sånn, hvem i helvete skal invitere på 18? Jeg vet ikke om jeg inviterer også, det er ikke det, men det er litt sånn, hva er det man gjør på? Jeg har organisert en fest, jeg hadde min aller første fest jeg hadde hjemmesmassert for 1 år siden, forrige sommer, og det var syke, eller litt sånn, jeg ble trakassert av min, så det var ikke noe gøy, men dere skjønner. Så det er egentlig mine planer for sommeren, og kanskje, ja. Og jeg! Og så, hvis jeg blir single frem til sommeren, eller frem til juni, første uke i juni, så har jeg vært single et år. Single, men jeg selvfølgelig har liksom datet litt her og her gutter, gutta. Men jeg var jo ikke sammen med meg på en måte, hvis jeg skjønner. Så hvis jeg var sammen med et år single, men så sagt, jeg er litt guttegjert, så det er liksom, blir på om det kommer til å funke. Men jeg måtte prate litt med det, for jeg har lenge siden hatt litt tolk. Fordi, hva er faen er dette? Ja, siden jeg har vært borte og sånt. Så,
Tenkle, men jeg tror det er siste klippet fra dagen. Shalabais! Hei hei, da er det da fredag, klokka er nå 11.11, som sagt. 18. mars. Jeg tenkte å snakke litt om en ting, fordi jeg føler... Jeg lager ikke lenger favoritt og sånn, fordi jeg fokuserer noe mest på vlogger og sånn. Men jeg tenkte å snakke om mine favoritt det år. Fordi jeg har testet for det meste det ble til det året. Ja, og mine favoritter må være... for første, Dove sine deodoranter er egentlig de beste, synes jeg også. Altså hvis jeg skal kjøpe deodorant, en sånn her gul, eller sånn her i stift da. Min favoritt må være faktisk den som er i kokosnøtt, og den som altså ikke lukter noen ting da, men i null lukt da. Men den her brukte jeg noe med på den, og jeg lukta seriøst rent hele dagen. Og det jeg liker med det, og det er også veldig billig å vinkle. Men jeg har funnet en ny favoritt også, fra Sunsilk, fordi jeg tydeligvis har Sunsilk lager noe. Sunsilk. Jeg har den som er Head by Happiness. Altså, den her lukter så godt. Det får du kjøpt liksom på matbutikk og sånt. Og ja, det er salt, kokosnøtt og en annen lukt, tror jeg. Men jeg har hørt at Sunsilk har et ikke tørr shampoo, og de må selvfølgelig teste. Jeg liker Sunsilk sine shampoo. Nei, tørr shampoo. Jeg har ikke testet tørr shampoo, men jeg liker Sunsilk sin shampoo. Bare sånn og sånt. Nå i dusjen da. Ai, ai, jeg kjenner den der kokosnøtt-møtt-greia shampoo-dems, i sånn den største, liksom. Så ja, så det er liksom mine to favoritt-deoer, da. Så ja, det er min liksom liten anbefaling der. Men nå må jeg lage meg litt frokost, sånn. Jeg må lage meg litt frokost, sånn. Jeg må lage meg litt til og sånt. Men det kan hende jeg skal møte i dag ut en vennene, altså Tuva. Og en annen video også av oss, eller en bekjente da, men jeg må få svar fra henne først, men fortsatt å sminke meg. Og når jeg står ut så tar jeg på meg jeans, jeg skal vise da, tegne antrekk, det er liksom veldig blått antrekk i dag. Det er skikkelig blått, så ja. I dag er det sol ute, altså når det er to dager, så har det ikke vært sol. Er det to dager? Og da må det være to dager. To dager så har det ikke vært sol, og... Det har jeg skjønt, ah, nå orker jeg ingen til, liksom. Hele forrige uke så var det sol og veldig fint vær og sånt. Fra mandag til søndag. Nei, til fra forrige uke. Fra mandag nå, og jeg skulle reise på onsdag da. Og hele reisen der, fra hele uke i fjor, nei, i forrige uke, så var det sol. Så der liksom i Polen så var det liksom veldig varmt og sol. Og så kom jeg hjem på mandag, det var sol. Men på tirsdag, så var det liksom... Nei, på tirsdag så var det også fortsatt sol, men på onsdag og torsdag så var det for meg overskjøp, og det orker jeg ikke. Så jeg får bedre motivasjon, og jeg får annen energi når solen kommer. Det er egentlig det. Og jeg tenkte også å vise litt en liten lipp med, som jeg vil også da anbefale dere. Ja, jeg skal anbefale de to, for du egentlig viser meg kanskje ikke alle ser mine alle videoer eller noe sånt. Så er det mye her også, så ja. Men det er produkter fra Hotel Sam. Ja, dere har blitt ødelagt litt. Jeg synes det produktet her forresten må ha. Det er veldig, veldig god. Det er liksom en sånn på en måte dypt inn fra Nesh Lip Mask. Men den her lukter veldig godt. Nei, det lukter så sykt godt. Den liker jeg å bruke liksom på morgenen og sånn, eller på kvelden. Men i løpet av dagen så liker jeg å bruke denne Hotel Sam sin Hot Shot Plumping Oil. Det lukter også veldig godt, og det er liksom, det er plemper leppene dine, men også i fuktighet, hvis dere skjønner. Men den her i intens fuktighet, så jeg må ha på meg nå før jeg så sminker meg nå. Fordi, jeg så sminker meg, og da trekker jeg sin i leppene. Så leppene er så fuktig, og jeg hater når jeg satt opp på leppeblått, og så tørre leppe, det er det verste jeg vet. Men i løpet av dagen så bare tar jeg på dem hvis jeg trenger mer fuktighet da. Men hvis jeg er på kvelden og dagen etterpå, fy faen, leppene dine er så silkemyke, fukta og egentlig det. Men nå skal jeg lage meg litt frokost. Men da synes jeg å se på 71 grader nord. Kanskje litt sånn YouTube jeg får se.
Och så signar ut i eftermiddag eller kväll, så står jag ut. Men så ser lite tyva, så det blir väldigt gömmet någon vän mina faktiskt. För ja, och kanske nästa så drar jag ut en gång. Eller något sånt. I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. I never really put up a fight. And now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Ja, jag skulle egentligen ut och shoppa och se lite i byn. Men det kan jag drar ut i helg morgon med Benina och Annie. Ja, jag tänkte om jag kan sminke med dere, for jeg føler det hvis dere skjønner. Jeg fant ikke det rosa pannebordet mitt nå, så da var det veldig liten for å støtte det bare sånn. Til begynnelsen så har jeg bare brukt disse to her som alltid. Neste er jeg tom for de produktene her, så kommer jeg til å kjøpe igjen. Fordi jeg har det i sortimentet til Make & Carly. Jeg har faktisk en sånn her på salg. Nå burde jeg faktisk bestille meg som brow glue, sånn at jeg har en backup for den her. Må man ha litt sånn. Den er faktisk veldig bra, vil jeg føle. Men den her er sånn pudde, så da var det litt lett lenger. Men jeg føler at den her må få kanskje kjøpe meg ny. Mitt make-up er denne hjemmesiden. Men nå tenkte jeg å bruke en primer. Og den her, som liten, den måtte flytende highlighter, men så sykt fin. Den under sminket, fordi det gir så fin glød. Smører den i huden, så gir den så fin glød. Og den her kommer til å bli fantastisk på, som jeg har altså en fra Make & Make, og så fikk litt kalender, men og på måneden sin dro jeg noe sånt, så bestilte jeg den. Og den er veldig... Den gir så fin glød. Og det er veldig glad i glød primere. Og sånne ting. Men jeg vurderer å kjøpe om jeg ikke kan gi produkter nå, for det er salg der. Og da tenkte jeg, hvorfor ikke? Og ja, det er egentlig. Nå er det foundation. Jeg kommer til å blande to foundation her, fordi... Jeg tenkte å bruke den her. Jeg har ikke kjøpt den, men jeg hadde ikke min farge. 01. Den hadde bare testet, den hadde ikke min farge, så det var litt synd. Men jeg skal bruke hvertfall den her fra Everline. Den er veldig, veldig god. Og blande med den her fra Laura sin Skin Person Perfect Healthy Glow. Alene liker den liksom ikke. Men i så sykt fin glød. Og den er snart tom, og det hadde vært liksom, det er veldig skit at den er snart tom, og jeg ikke fikk tak i den. Og jeg får den som sier ikke gi på den, så det er litt sånn, og den er snart tom, så da har jeg ikke brukt litt opp. Så ja, sånn her, og da blander jeg den her. Det var skikkelig mye, kanskje. Til min kombinert hudtype så liker jeg den fra Everline, fordi, altså, jeg tenkte kanskje så mye siden jeg bare vaser sminka, fordi, det er lenge siden jeg har vist litt sånn min vasemink. Så, det er jo... Jeg kjenner meg ikke på folk som blender foundation med fingrene. Man må bytte blender, jeg. Og det er så bare smører jeg på hendene mine. Ja, så blir flinkere å lage ganske litt små sånn... Sminkvideoer også på TikTok. Nei, men... Hvis dere ikke testet, hvis dere har sagt i den foundation, så burde dere se støsten ut, fordi den er helt rå. Altså neste gang, så tenkte jeg å kjøpe den til en venninne av meg. Den var veldig glad i sminke også, som meg. Og det liker jeg med den foundation av den. At man ser litt en arv, og det liker jeg. Før så måtte jeg ha full dekke og dekke overalt, liksom. Men nå går det fint. Så nå er det concealer. Jeg har jo overtalt, den er faktisk jækla god. Jeg har valgt en light sand, og nå har jeg ikke, jeg har bare arm. Da føler jeg ikke trenger å dekke litt så mye med den NARS concealeren. Men jeg tenkte å snakke litt om en ting. Dette var vel bare en prasovlogg. Skrapte vlogg. Men det er egentlig
det er egentlig fordi jeg føler altså ikke lenge siden jeg har lagt en pratevlogg. Og det føler jeg må ha gjort, men jeg har snakket om ting som jeg begynte å snakke om på Insta Live, hvor jeg hadde det. Så følte jeg på Instagram. Tenkte å ha laget det fremover, så det var det. Følge med, egentlig. Men det er at i fjor, for eksempel, før jeg følger nå, så kommer det de beste måneder fra april til september og sånn, så er det de beste månedene på deg. Det med sosial, altså. Fordi i fjor i hvert fall, så var det sånn at det var første år jeg var så sykt sosial. Jeg kan gå gjennom mine snapminner og sånn, fordi jeg hadde så bra generelt, for jeg ble kjent så mye. Mange fine mennesker. Og mye med folk, og nesten var det meste ute nesten hver dag. Etter skolen og sånt. Men jeg husker da det på konsept som eksamenoppgave. I april. Så måtte jeg levere sånn i mai. Og den jobbet jeg dagen før bursdagen, og på selveste bursdagen min. Men ja, jeg tror jeg var ute på bursdagen min i fjor. Og jeg tror jeg kommer til å gjøre det også i år. Jeg får se hva som kommer til bursdagen min. Men i april så vil jeg være liksom mer sånn, mer sosial. Møte folk og dere skjønner. Sånn å blende concealer og tar sin kjærlighet til blende og sykker. Og jeg har den som er ultra. Eller den som er i mer fuktighet da. Jeg har hørt at den vanen er veldig så tørrere. Og jeg er egentlig veldig tørr øyne og øyne. Men veldig god concealer, egentlig. Så jeg vil liksom være med sosial april, og når våren kommer, så jeg føler at folk er mer ute. Og egentlig jeg er mer ute. For jeg føler at når våren kommer, så begynner livet liksom mitt. På sommeren så er det sånn piskete og altså, jeg besøker vennene mine og sånt, men at jeg ikke drar ut, det er veldig sjeldent det jeg gjør på vinteren. Så det gleder meg veldig mye til. Og så har mange også lurt på om jeg har data, eller hvordan tørre å begynne å date igjen etter man blir såret. Og hva er det når liksom, etter mye forrige forhold som jeg gjorde slutt, så ble sluttet i sommer. Jeg fant det var litt sånn toksikk forhold da. Og jeg er veldig glad at jeg gjorde det slutt, liksom, fordi jeg skal ikke snakke om det, liksom, fordi jeg liksom, ja, dere skjønner, men det var bare toksisk, dere skjønner. Og etter det så bare sånn, så jeg tør å date igjen, og jeg hadde veldig hot girl sommer i sommer. Men, kanskje jeg skal ta det i år også. Jeg vet. Jeg vil åpne for å bli kjent med de gutter, og så er det liksom for Dolis nå, men jeg tenkte at jeg skal avslutte vloggen her nå. Den har blitt litt lang, for jeg snakker litt for mye. Men jeg tenkte at jeg avslutter denne vloggen her nå, på grunn av at jeg møter Tuva snart. Og da tenkte jeg å starte en ny vlogg, så tenkte jeg det. Da blir det til videoen, ta stort tommel opp, abonner selvfølgelig på kanalen, og da snakker vi med oss i neste vlogg, som er med oss i løpet av uka. Så, halabais. Every move is on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave.